Så, wow! Jeg elsker dette stedet! Jeg elsker det så mye bedre! Ok. Vi går på rommet og innreder. Kom. Vet du hva? Ja! Ok. Jeg sikker på at det ser ut. Ja. Nå, det er da jeg går inn nå. Sånn. Fin hånd. Bedre med husfør. Det er i hvert fall ikke jålte. Det er litt nedstøvet, men det er i hvert fall ikke jålte. Ja, og vi kan i hvert fall innrede det selv, så jeg må finne bord på TV-en. Ok, sånn ja. Sånn. Jeg skal litt lengre bak. Sånn. Skal du ikke ha litt lengre bak? Jo. Men det er bare en til nå, så jeg kan ikke bruke den så mye. Mm. Det er en jåle-TV, og jeg pakker ut. Du har glemt å pakke tingene dine. Jeg har de med. Er det sånn? Jeg føler ganske... Åh, det var en søt TV. Jeg sa den er jåle, men den er søt svann, ok. Den er veldig søt. Det er bamsen min. Og det var den jeg måtte ha. Heldigvis er den myk. Så. Den er jo ganske søt, da. Det ser ut som at den har potesydd. Det føles så ut som at den er potesydd. Mm. Jeg skal bare finne nattbord. Sånn, nå er jeg med disse. Jeg vet ikke helt hva jeg skal ha det teppet, men dette har jeg gått på min bamse. Ups. Sånn. Hva skal vi gjøre med dette teppet her da? Det kommer mange ting. Vet du hva vi skal bruke det teppet til? Det er babyteppet. Ah, ja. Da har vi et babyteppe. Jeg vet ikke. Vi har det bare. Jeg vet ikke hvorfor. Sånn. Og det er... Hvorfor er det to puter? Det er bare en sånn tøypute. Det er dings jeg har. Det er bare en ekstra. En halv time senere. Endelig ferdig. Vi mangler bare gitt. Nei, den ligger der. Jeg legger den sånn. Stacey, kommer du? Ja. Sånn. Der legger jeg baby-tingsen. Ok. Sånn. Da er nattbunnen klar. PewDiePie har forresten også flyttet hit. Seriøst? Ja, han har gjort en liten make-up. Jeg mener make-over. Ja. Ikke make-up. Make-up er sminke, ikke make-over. Ikke vet hva make-over er. Ja, men forresten han har farget mann og sånn. Det kan jeg ikke. Ja. Ja, jeg vet. Og så øynene blå. Vent litt. Tatuering. Det er ikke en tatuering, tror jeg. Men han hadde på seg sånn der... Linser. Ja. Hva roter jeg med? De er egentlig blå. Han bare hadde grønn på seg. Jeg vet ikke. Hva er det? Vi får gå ut. Hvem er det? Jeg pikker på dameneppet mitt. Åh, hvordan i all verden skal jeg komme meg inn? Da! Jopp! Hvem er du egentlig? Dala! Ja. Jeg er her for å ønske deg velkommen! Og nå kommer det en baby. Baby. Hva? Nå kommer babyene!